du sier nå. Ha det headsetet da. I hvert fall halvparten, sånn det. Nei, jo, men jeg synes jeg imponerer at jeg egentlig ikke er gulere tennene med tanke på dritten jeg har gjort I kjeften min, hva du sier. Ja, men pusser du hver dag? Mye av snust. Jeg flink til å pusse og bruke tanter og sånn da. Det tror jeg veldig viktig. Ingen som hører hva vi sier over den gjengen. Nei, det det. Ok, har du lyst? Åh, faen, det meg, ja. Hei, hei, alle sammen. Velkommen til, det majonesmafian? Det ja, Follerby. Follerby. Det fortsatt mafian? Det majonesmafien. Ja, det majonesmafan. Dette vet du, får det til kjempebra, Sebastian. Nei, men det var et ordspill da, på faen og mafia. Sånn, nå vi her. Vi en mindre. Jeg trodde du bare ikke klarte å snakke, og så ble du sur på deg selv. Full kontroll. Fan, imponerende, veldig bra. Du har tatt over rollen som programleder. Ja, nå det jeg som skal styre skuta. Mm, du var egentlig på vei ut, og så gikk du tok en skikkelig alvorsprat med sjefen, og så sa du, jeg skal faktisk bli programleder I tillegg. Ja, det nå var, jeg sto på mitt. Jeg sto på mitt. Mm. Tallak, you're fired! Åh, det jeg drømt om å gjøre lenge, ass. Det? I tre uker. Faen, ass. Ja, men jeg synes jeg litt digg, jeg. Jeg synes det var så mye press. Ja, ja, jeg merker det nå. Alt for mye press. Ja, åh, faen. Ja. Vi en mindre. Ja. Vi skal se hvordan dette skal gå. Vi skal se hvordan det skal gå. Vi har... Skal vi bare gå rett på... Ja, kan jeg si. Vi har en plan da, som vi skal snakke litt om senere I episoden, om fortsettelsen. Ja. Det blir ikke bare oss to. Vi to har jo alt for dårlig kjemi. Ja. Vi kunne fortsette bare oss. Det var veldig gøy da, sånn der Einar og Jan Thomas type podd. Det var sånn at vi skal bli venner da. Det sant, ass. Det hadde også gått. Det sant, ass. Vi er jo venner. Folk synes det kanskje. Jeg kjempeglad I det. Jeg skjønner ikke helt hvorfor folk sier at vi har så dårlig kjemi. Nei, jeg skjønner ikke heller. Eller jeg har jo, jeg tror det bare en, det liksom krangling og... Men vi har jo ikke kranglet noe særlig. Nei, vi har ikke kranglet det helt tatt. Vi hadde den første krangelen. Det sant. Ja. Det var bare jeg som kjefta på deg. Ja, det var jeg som terget deg. Ja. Vi så gøy. Ja, ja, ja. Oi, faen. Den har jeg også fått en del hate for. Ja, bra. Og så var det, faen, jeg bare sånn der vandrende, destructive, self-destructive burst, ja. Mm. Bare ødelegger alt rundt meg. Det ikke deilig å ha litt personlighet da? Ja, men faen, det sant. Altså, begynner å miste gode gamle venner, føler jeg. Sånn gutta fra Bærum? Ja, ja, ja. Jeg var jo liksom en god... Men du mistenker at jeg egentlig alltid bare har vært en dårlig venn. Du, at du har vært det? Ja, nei, ikke sånn. Men at jeg bare en dårlig venn. Ja, Det jo mye på grunn av stand-up da. Han har tatt liksom veldig mye fokus. Han fått kulere venner. Jeg vet ikke om de kulere. Nei, det kulere på Instagram da. Det sant. Kulere... Følgerne til de nye venner mine sammenlignet med de gamle er ganske... Ikke sant. Hvis det som måler kulhet da. Ja, jeg vet ikke. Ja, ja, ja. Ikke noen måler kulhet sånn. Ja, det tror jeg faktisk. Føler seg litt kul når man, sikkert sånn som Sivert nå, har fått 1000 følgere. Stegger. Ja, ikke sant? Fuck han da. Nå så stikker han av med en gang. Ja. Føler seg så kul. Jeg husker når vi startet så hadde jeg mer enn han. Ja. Jeg har nesten på 1000 snart. Jeg stikker ikke av. Jeg driver med miste følgere. Gjør du? Oh. Du vil laste sånn. Jeg skjønner ikke hvorfor. Nå har jeg vært nysgjerrig på. Jeg hadde liksom over 700 om dagen, så plutselig nede på 690 et eller annet. Oi. Ja, det mange også, da. Jeg vet det. Men du har sikkert fått masse sånne bots med solpapir. Jeg vet det. Det ja, de grisedigg, ass, men det jo, det finnes jo ikke. Det luremus. Ja, hvorfor skrur telefonen min seg av? Jeg har jo egentlig sånn der at den skal være på hele tiden. Åja, ja, det lurt. Ja, hva for noe? Stand-up-messig. Stand-up-messig, ja. Ja. Det kan ikke bli svart og følge med på tida. Nå vet vi det, som ikke driver med stand-up. Men jeg gjorde stand-up I Trondheim nå på torsdag, ja. Hvordan gikk det? Veldig bra. Ja, du sto med Tommy, så jeg. Ja, Tommy Berntsen, shoutout, boket meg, han var komf. Mm. Så var det egentlig Ahmed Mamov sitt show, da. Åja, det var hans sitt show? Ja, eller helt liksom Ahmed med venner. Mm. Så hadde Ahmed tatt med, og så hadde Tommy tatt med meg, da. Og så komfa Tommy. Jeg åpnet ballet. Ja. Lokal bare scene. En kul scene I Trondheim. Ja. Det var veldig gøy. Kult. Og så var det veldig gøy på slutten. Da sitter liksom komikeren og prater, da. Kommer det to drita damer bort til Ahmed, da. Bare, det deg! Det Jørnis, ikke sant? Kødder du? De trodde det var Jørnis Josef, og hele, sånn, noen av komikerne begynner å le, og så det noen sånne damer som sitter her som sånn, å nei, nå driter du deg ut. Ja. Og folk sier bare sånn, det ikke Jørnis, liksom. Ja. Og hun gir seg ikke. Hun virker ikke som å få med seg folk, hvordan folk reagerer. Så hun bare, jo, det du Jørnis, ikke sant? Og han sier, nei, jeg Ahmed. Og så tror hun han liksom fort, Chatt ikke på han, som begynner å, jo, jeg tok et bilde med deg I fjor sommer. Så finner hun frem et bilde med seg selv og Jørnis. Var det Jørnis? Ja. Norge, det var Ahmed G eller noe. Hun kalte jo Ahmed Jørnis.
Det er jævlig rart. Ja. Men jeg skjønner også. Jeg sendte et bilde til Jørnis av Ahmed med henne som viser bildet av seg selv med Jørnis. Du viser meg ingenting nå. Nei, nei, jeg bare... Well, ja, jeg tror du viser deg. Jørnis bare, ha, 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 knull henne. Ja. Gjorde du? Nei, men han oppfordret meg til å gjøre det. Hun har hatt bare én arm. Oi, det er jo spennende da. Ja, men jeg knuller ikke misfoster, ass. Nei, det skjønner jeg. Men tror du du har født sånn eller blitt sånn? For det er vel forskjell på om det er misfoster. Det var gøy for Tommy som liksom tar liksom, tak i armen hennes, og så var den ikke der. Oi. Ta tak i armen, høres det aggressivt ut. Hadde den ikke noen sånn robot eller metall eller ingenting? Nei, det var bare flappet litt. Ja. Var det en liten sånn kylling? Jeg vet ikke, hun hadde på seg som langarmer. Sånn bare sånn drev og flagga. Alt er jo langarmer der da. Ja, sant da. Singlet er jo langarmer. Singlet er langarmer. Jeg kjenner ingen som har mistet armen. Nei, det er vel ikke jeg heller, tror jeg. Ingen som kjenner noen som har mistet, han der Joachim Olsen i Bergen har mistet noen fingre. Nei, jeg har ikke møtt det. Mistet noen fingre? Han fikk jo fan meg sånn der, var det julelatt? Nei, det var sånn Bergens versjon. Nei, det var Thomas Gjertsen sin greie, var det? Sånn ja, det var humogala-greia. Nei, ja, samme, whatever. Juleshow. Ja. Okay. Med Thomas Gjertsen. Han har alle hendene sine. Ja, ja, ja. Suger da. Aldri sett han gjøre stand-up. Nei, ikke heller. Jeg så faktisk på YouTube forrige uke, sånn... Stemmer fra 70-80-tallet, 90-tallet. Mm. Det var bare sånn, ja, det var veldig hyggelig å se på. Men det var sånn, det så veldig lett ut. Ja, for greia da var at de bare fløy til London, og så ser de vitsene, og så fløy de hjem igjen. Jep. Åh, tenk så deilig liv, da. Ja, ja. Men du må føle deg som en jævla shit-freak, da. Shitbird. Jeg føler ikke du deg som en shitbird nå. Ja, det er sant. Men, ikke fordi at jeg stjeler vitser. Det er mange andre grunner. Ja. Ja, ikke sant? For en dårlig venn, for eksempel. Ja, men du hadde jo ikke skadet å ha hatt litt mer shitbird-følelse, da. Hvorfor det? For du føler allerede som en shitbird. Hvis du skal, altså, minus, da kan du like gjerne tilleggstjele vitser. Ja, og da vil du, hvis du da kunne stjåle vitser og blitt rich, da hadde du følt deg mye mindre som en shitbird. Nei, men jeg tror altså at det er ganske vanskelig om dagen på grunn av internett og sånt. Ja, det er det. Du er jo helt umulig. Ja, ja, ja. Truls Svensen ble bøstet for... Husker du det? Han tok en vits på... Men da tipper jeg må ha med uheld, eller bare sånn. Han har sett det, og så glemte det, og så tenkte han, å, det var min idé, og så jeg kan jo kjenne best til det. Mm. Eller jeg har tatt vitser som andre har tatt også, men det er jo fordi... Folk kan jo ha samme observasjoner, tenker det samme her. Ja. Jeg så Henning Bang i Trondheim. Han hadde veldig mange samme vitser som jeg har skrevet, men aldri sagt. Det var irriterende. Ja. Han snakket om bipolar og flakslodd og skrape flakslodd. Det er det samme med meg og han der Louis C.K., vet du. Ja, og han der i kjøkken med rødt hår. Ja, ja, ja. Han har veldig mange av de vitsene han har egentlig også skrevet. Åja, men kan ikke du spørre spesifra, eller? Ok, sikkert han blir så sur, da. Ja, jeg har sendt han noen meldinger, men han gidder ikke å svare. Nei, opptatt. Mm-mm. Ja, hva skjedde med deg den siste, Sebi Bøby? Ikke så mye, ass. Det er du som egentlig skal lede programmet. Jeg skal bare sitte og chillen ned. Ja, jeg vet det, ja. Men det er første gang. Det tar jo... Beckham var ikke god første dag av fotball, vet du. Nei. Skal vi si at vi skal få inn en... Nei, det er jeg som bestemmer. Ja, ok, du så, sorry. Vi skal jo... Nei, men først spørte du, hvordan går det med deg, Sebi Bøby? Jo, det går greit. Jeg har hatt en tøff uke. Startet med at det blir kastet opp på. I munnen, sa du til meg? Ja, traff i munnen også, blant annet. Hva smakte det oppkastet? Bare liksom sånn syre. Mm. Typ mage syre. Og liksom litt rosiner og sånn. Ok. Og litt melk også, faktisk. Men, var det da du ble sugt av en mann? Og så ble jeg syk, da. Og jeg skulle jo komfe... Du må fortelle hvem var det som kastet deg opp i ansiktet. Ja, men det kan jeg ikke si, for det er jo taushetsbelagt og sånn. Det er jobb. Ja, ja. Det er så kjedelig, ikke sant? Det var unge som sugde deg. Ja. Nei. Jeg kan ikke si hvem. Jeg tror ikke noen som hører på kjenner noen barn i barnehagen. Det hadde vært litt gøy. Det var veldig gøy. Ja, men, du kan jo si at barn spyder på meg i barnehagen. Ja, ja, okay, det kan jeg jo si. Det kan jeg jo si. Jeg vet ikke faen, jeg aner ikke. Men det går nok bra. Men nei, så jeg ble syk, jeg skulle komfe i Sandvika. Jeg gleder meg skikkelig til det. Jeg var veldig stresset også. Nesten litt glad for at jeg også ble syk. Tenkte jeg, for faen, her kommer det gå til helvete. Og så spyr jeg som faen i natta. Bæsjer masse hele tiden. Og så bare, nei, nå er jeg jo syk. Og så var jeg litt bedre sånn... Fredag kveld begynte liksom å bli litt bedre. Du må tåle litt oppkast da, Jørgen. Det var ganske mye, altså. Jeg gikk med masse. Kan det ha vært noe annet? Det tror ikke det, altså. Gravid, liksom. For eksempel? Jeg tror ikke det. Nei. Innbildt svangerskap, du har jo hatt det før. Ja, men det var annerledes, for da spør jeg ikke. Det var mer sånn melk og... Kommer det melk ut av puppen og sånn? Ja, eller ja, skum. Det var ikke en dråpe, liksom. Det var bare sånn... Skum av melk. Bobler. Det er sånn der...
Hvis du får et lite hull på en øl eller noe, vet du, så kommer det sånn små bobler ut og sånn. Ja, på toppen. Akkurat sånn er det. Akkurat sånn. Og så gjør jeg sånn kick når du kommer. Men nei, så det har vært litt kjedelig siste uker. Det har vært litt kjedelig siste uker. Det har vært litt kjedelig siste uker. Mm. Jeg har det, altså. Jo, nei, for faen, jeg har en dritbra uke. Jeg har jo vært skikkelig ut. Jeg har jo ikke Mastercard lenger. Jeg har Master Account. Så jeg kan jo bare, når jeg tog for penger, da kan jeg bare føre over penger fra Mastercard-konto til brukskonto. Jeg har vært der før, ja, ass. Eller jeg er der. Ja, og så dreit jeg meg så ut. Jeg dreit meg så ut, nå er jeg sånn nede i hull igjen. For nå kommer jeg, hver gang jeg får lønning nå, så må jeg betale inn på Mastercard. Og så må jeg trekke, og så er jeg blakk igjen. Og da må jeg bruke Mastercard igjen, ikke sant? Men så plutselig får jeg melding om at jeg skal få igjen penger på skatten. Ja. Og da tenker jeg, det er jo perfekt. For da kan jeg bare betale de, bruke de skattepengene på denne Mastercardet da. Ja. Sånn at jeg aldri har brukt det Mastercardet. Og aldri fått tilbake penger på skatten. Mm. Det var som Gud som bare, så bare sånn, nå er jeg lei. Nå her, har du penger tilbake på skatten. Og så får jeg de penger på skatten. Så bruker du de? Så betalte jeg masse inn på Mastercardet. Hvor mye fikk du? 10. Fan, jeg fikk baksmelt på 5000, det er 6000. Ikke mer? Nei. Da vent til du kommer for enkelt masse for dagen ditt. Men også betalte jeg inn sånn 7000 på Mastercardet. Jeg trodde det var på sånn 10-11. Mm. Det var på sånn 13-14. Og i hodet mitt tenker jeg at 13-14 er basically 10. Men det er ikke den hele tusenlappen, vet du. Er, du kjenner de 3-4 tusen ekstra. Ja. Så jeg følte meg masse, og så tenkte jeg, ok, da koser jeg med disse resten av pengene. Og så vant jeg litt i lotto. Ok, jeg skulle kjøpe meg litt mer. 200 kroner to dager på rad. Wow. Det er ganske, det er ganske bra. Hvor mye brukte du? Eller du var 200 pluss, liksom? Kanskje 200 pluss, da. Jeg er mye minus, da, men sånn, akkurat den dagen, 200 pluss. Og så begynte jeg bare å spille mer med, eller bare la inn litt sånn lotto for noen uker, da. Masse rekker, bare sånn, nå må jeg vinne. Jeg har lagt inn 10 rekker på den, liksom, det er jo helt sykt. Jeg har jo nesten alle tall man kan ha på den lotteremsa, har jeg spilt for nå. Så hvis ikke jeg blir millionær nå, det er noe feil med systemet. Alle kombinasjoner? Ja, alle kombinasjoner. Jeg sjekket, jeg googlet. Du har rundet systemet, du. Jep. Jeg tenkte på en ting, hvis du, la oss si at du har jævlig mye spenn, da. Ja. Du har mange, mange millionær. Ja. Og så drar du til kasino. Mm. Og så, du kan bare sette masse penger på sort eller hvit, ikke sant? Mm. Eller sort eller rød. Eller hvit eller rød. Ja, og så hvis det er sånn fem, det er jo på en måte, det er 50% sjanse, ikke sant? Ja. Du har den jokeren av den grønne nullen. Ja. Så går det kanskje. For jeg tenkte at hvis du, la oss si at du satser 5000 på svart. Mhm. Og så taper du. Ja. Så bare dobler du, setter du 10000 på svart. Ja. Og så bare dobler du hver gang til du vinner, da. Ja. Profit. Ja. Etter hvert, ja. Ja, ja. Du må jo det. Så taper du, ja, ikke sant? Så du må bare doble, da vil du uansett vinne, vil du ikke det? Jo. Men uansett da, hvis du er steinrik, sett en million på svart da. Ja, og så får du 2 millioner. Og så setter du på 2 millioner på svart. Ikke sant? Taper du, setter du 4 millioner på svart, og så vinner du, og så er det pluss. Ja. Er det det vi skal kanskje begynne? Nettkasino? Fy faen. Vinner sånn 100 lapper. Ja. Men jeg fikk de penger da, fra staten. Førte over på Mastercardet. Jeg tenkte, ok, good, får lønn om en uke. Deilig, nå har jeg sett. Og så skal jeg kjøpe mat i går. Mm. Avvist. Oi, den er seg. Ja. Og så skjønner jeg ingenting. Og så sjekker jeg da. Alle pengene mine har bare flydd ut. Jeg skjønner ikke. Nå må jeg begynne på Mastercard. Du kan se hva du har brukt det på, ikke sant? Ja, jeg kan ikke se hva jeg har kjøpt inne på Coop, liksom. Eller på Kiwi. Men det, jeg sjekker banken min. Men jeg har fått meg så mange sånne abonnenter. Ja. På alt. Jeg har jo Chargo, de der powerbankene rundt i byen. Jeg har på alt. Og de trekker meg for meg samtidig. Nå skulle alle trekke meg. Ja. Jeg har ikke satt sånn der andre fresh. Hvor lenge har du vært der, da? Aldri vært der. Jeg har vært veldig med over et år. Aldri vært der. Passivt bidragsyter. Ja. Det er for jeg hater sats så mye at jeg støtter hele konkurrenten. Fresh, ja. Jeg gjør det samme som Fit4, der jeg bor på Høvik. Ja. Fit4. Det er en Fit4 bare. Fit4. Oh, ja. Ok. Fit, og så 4. Ja, Fantastic Four. Ja. Hvem er de 4 fitte? Fit4, så kan du velge hva det skal bli fit til, da. Ja. Det er det. Jeg hadde en sånn opprydning hvor jeg bare slettet alle abonnementer. Ja, jeg trenger det, men hvor finner jeg de? Nå har jeg Playstation og treningssenter, altså. Jeg betaler for det dyreste Playstation-abonnementet, så jeg får sånn masse spill. Men spiller du nå? Ja, jeg begynte å spille litt igjen. Jeg sjekket deg, men har du sånn her always offline eller noe? For jeg sjekket deg på Playstation for ikke så lenge siden, og stod at det var sånn 10 uker siden du var online eller noe. Det kan hende at jeg har tatt på. Men det er mest for vennene mine, at jeg ikke vil spille med dem. Men de vil ikke spille med deg, uansett. Ja, men jeg vil spille med deg. Ja, men vi har ikke noe samme spill! Nå driver vi å spille gjennom Sifu.
Ja, det er sant. Vi har ja, det har jeg lastet ned. Det var veldig gøy. Det er kult, ass. Men jeg spilte bare bittelitt. Bli avhengig av det, ok? Bare bli det. Men jeg, det virket som starten at det er veldig det samme hele tiden, eller blir ja, det veldig... Du må det. Du må, for du må bli så god i spillet for å komme seg videre. Og så hvis du, når du dør, er det fuck. Ja, så det er litt sånn der Mega Man, eller sånn... Kanskje. Story, ja. Jeg aner ikke hvem han er. Er han blå, det? Ja. Det er sånn, for det er ikke en jævlig vanskelig bane, og så må du bare pugge banen. Ja, ja. Der, du må bare pugge det og bare slåss. Jeg er litt, prøver å bli avhengig av Red Dead Redemption 2 igjen. Og så har jeg lyst på Helldivers 2. Ja, det har jeg ikke lyst på. Men jeg gikk, faen, jeg må slutte å stjele meg, ass. Jeg dro en Bjørn og Moxnes, forresten. Nye Shades. Nei, for de var litt kule, ass. Var det? Jeg tenkte de kanskje lå her, jeg. Nei, jeg fant dem på en bensinstasjon. Fy faen. Ja, hvor da? Husker jeg ikke nå på vei til et landsted på vei til Trondheim. Hva var det? Ok, du kjørte opp? Ja, jeg var der jo egentlig på dagjobb. Fy faen, ass, sortert søppel i en uke. Det er så jævlig, ass. Det skjønner jeg. Selvmord. Er det derfor så rød i ansiktet nå? Ja, en del bor det blir, jeg vet ikke, en reaksjon på at søppel er noe. Ja, det er jo mye kjemikalier og dritt, er det ikke det? Jo, jeg kommer til å få kreft av et eller annet, ass. Ja, men det gjør jeg gidder ikke å bruke de maskene heller, som jeg burde bruke. Ja. Det er bare inhalere masse mugg og faenskap hver jævlig dag. Men da kan du sikkert få masse penger, da. For det er arbeidsskade. Ja, men så er det familieselskap, da. Å, det er sant. Du får det vel av staten, gjør du ikke det? Jo, jeg kan bli naver sikkert da. Men ja, det er vel hvis det liksom greier at jeg blir syk. Men man kan aldri bevise det sikkert da. Jo, det at det er på grunn av de, selv om det mest sannsynlig er. Men det er på grunn av meg selv. De sier at jeg skal ha på meg maske. Så morfar min fikk jo kreft, og da fant jeg ut at det var på grunn av at han jobbet med asbest. Og da fikk han masse penger, tror jeg da. Ja. Det er ikke sant. Jeg tror det kan hende at sjefen min, altså pappa, og kollegaen min kan bli sur på meg på grunn av jobbet, eller komme sånne her lokale nyheter i Trondheim. Ja. Og jeg, kom det lokale nyheter til der vi stod og analyserte for å liksom gjøre en liten reportasje av hva vi drev med da. Ja. Og jeg, for det første, så har jeg tatt på meg sånn, for jeg fant en pose med masse BH-hår. Blant annet sånne som du klister, sånn der uten tråd og sånn, vet du, sånn klister på. Ja, klister på, ja. Så jeg synes det var litt gøy da, så tok jeg og klistret de på sånn hvite drakter på, ikke sant? Mm. Jeg husker vi hadde prøvd det her. Ja, sant? Vi hadde en episode. Mm. Klistret de på eller utenpå da. Ja. Og da synes jeg det var litt artig. Og så skulle jeg egentlig ta de av. Ja. Men da ble draktene ødelagt, så jeg var sånn, ja, men da får jeg ha det. For de satt så jævla godt. Så jeg bare, ok, men da får jeg ha det på, da. Og så fant jeg noen sminke etter hvert, så begynte jeg å sminke sånne brystorter. På de greiene. Og så de jo jobber med masse studenter, jeg er så jævlig uprofesjonell. Og så kommer jo jævla nyhetene, da. Og jeg står der, jeg bare sånn, jeg skal beholde det jævla tidset, jeg, altså. Ja. Og eneste jeg gjør er å promotere stand-up-showet jeg har. På torsdag. Kom du på TV? Jeg vet ikke, jeg har ikke sjekket. Det må vi finne. Det er jo bare sånn lokal Trondheim. Men også ble han journalisten, ble også jævlig interessert, virkelig ble mer interessert i at jeg skulle ha stand-up show enn det du var der for. Sånn der, sånn. Det kanskje, setter kanskje selskapet i litt dårlig lys. Ja. Så jeg beklager det, pappa, ja. Det går sikkert viral nå, hvis det kommer ut. Ja, ja, kanskje. Ja, en crackhead som har sleiket seg til toppen. Sleiket seg til toppen av avfall. Bransjen. Ja, det er mafia-virksomhet. Han hadde glemt å kjøpe snus, altså plage meg. Det er vondt. Ok, de gjør så lite for meg, de jævlen her. Ja, de gjør mye for meg. De rett og slett noe annet. Det er ikke sant. Det er sant, du. Hvor er du har lest den humbugget der? Jeg har opplevd det. Jeg snuset svart 06 før. Hver dag. Så ikke du miste tannet di, så kanskje sånn nytt lag. Kanskje det er det man sikkert må gjøre, da. Slipe litt på tennene. Slipe? Jeg har jo fått seg litt sånn gult mellom her. Det ser ikke bra ut. Jeg har lyst på dame. Ja, nå har jeg bestemt meg. Jeg har ikke lyst på dame. Damer, jeg trenger å få litt orden på livet, og jeg får ikke det. Jeg får ikke det uten en dame. Jeg trenger en som kan holde meg litt i sjakk, så kan jeg være en liten bisje. Ja, sånn faktisk. Ja, ettersom vi har hørt hvordan det har gått med dine tidligere her. Hvis det er noe som hører, ja. Det har ikke gått, så da er jeg ene forhold i midten, og som var litt voldsomt motsatt av det. Jeg har to fine forhold, jeg, ass. Ja, det er sant. Det er sant. Mm. Har de det, da? Ja. Og så på 17. mai, ja. Bursdagen min. Ja, for faen, er sant det? Ja, det er ikke den stund til, da. Verdens verste dag å ha bursdag på. Ja, jeg vet ikke. Det er det og julaften. Julaften er kanskje litt verre. Det er digg, for jeg får alltid masse. Jeg blir alltid respondert på alt å drikke, da. Gjør du det? Nesten. Ja, men det blir jeg også på 17. mai. Det er bare å blunke litt, og da kommer det penger. Hvorfor spør du hva jeg skal gjøre på 17. mai? Jeg vet ikke. Jeg er programleder, jeg bare tester ut metoder. Så noterer jeg ikke 17. mai.
Det er lenge til da. Det er ikke så lenge til da. Jeg er så klar for 17. mai nå. Jeg har det eneste jeg har i hodet mitt nå er 17. mai. Nei, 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 nei. Påske. Yeah. Påske, hva skal du gjøre i påske? Jeg skal til Spania i morgen. Faen, skal du til Spania? Skal du ha påske i Spania? Ja, ja, ja. Det... Skal du på skitur og sånn der? Nei, jeg skal gå i sånn der Ku Klux Klan-tog og sånn, fordi de gjør det der faktisk. Er det sant? Ja, eller det er sånn, det går sånn marsj gjennom bygden med sånn Ku Klux Klan-drakter. Oi. Men det er en sånn der katolsk greie da, tydeligvis. Ja. Er det katolsk greie der? Ja, må det være. Rasister? Jeg vet ikke. Men, så det blir gøy. Jeg er liksom usikker på, jeg har lyst til å liksom være liksom, jeg har ikke bestemt meg, enten skal jeg liksom være flink, trene, jobbe og spise sunt. Mm. Eller så skal jeg bare drikke meg til søvn hver kveld. Ja. Ikke helt bestemt meg. Nei, ta begge. Du kan jo drikke og spise sunt på dagen, altså. Ja, men jeg føler ikke det har, for jeg vurderer, hvis jeg skal gå for den sunne, så vurderer jeg å kjøre liksom der faste, og så kjøre low carb. Hvorfor? Bare spise fisk og kjøtt og... Hvorfor ikke gjør det når du er her i Norge? Det er mye morsomt å drikke i Spanien. Ja, men det er mye lettere når det er i Spanien, så er du ute og spiser mye mer, og det er mye lettere å liksom bestille en digg fisk eller digg kjøttstykke eller ja, et eller annet sånt. Det er sant. Det er tiltak å drive med sånt her. Men det er det digg å bestille seg en deilig glass rødvin også, da. Ja, det er sant. Men jeg kan drikke litt sånn tørr hvitvin. Kanskje en liten... Skinny bitch. Uff. Litt. Bli hva du drikker. Ja. men ja, ja, så jeg har egentlig blitt skikkelig sunn nå. Begynt å trene og bare spise bare grønnsaker. Hverdag spise bare grønnsaker. Når du var sist du var på treningssenter, så har du aldri vært der. Nei, men jeg trener på Høgskolen Kristiania. Og så abonnerer du på Fresh. Ja. Smart. Det er en kompis som får meg gratis. Nice. Så jeg betaler bare 300 kroner i måneden da. Bare på Fresh. Men nei, jeg har blitt så jævla sunn. Spiser bare sunn mat. Men så plutselig begynte jeg å skjeie masse ut. Skjeie skikkelig ut. Spiser sånn to pizzaer hver om dagen. Og nå er jeg tilbake. Ja. Det er så skilt, for jeg, akkurat når det er ramadan nå, så jeg får sånn ekstra dårlig samvittighet, for at jeg sitter og spiser, bare kaster i meg masse mat hele dagen. Ja. Var du her på den her ramadan-feiringen her? Nei. Iftar? Iftar er det heter det. Ja, nei. Var ikke her. Brytefasten? Ja. Mm. Jeg var i bursdags. Ja, jeg kjørte vel til Trondhjemmen, ja da. Ja. Jeg er ikke så glad i sånn mat. Kakismat? Nei, men sånn, med grønnsaker og sånn. Det er så mye grønnsaker. Grønnsaker? Det er jo bare ris og kjøtt og brød. Ja, det er ikke, saus. Det er ikke riktig saus. Det er noen salater. Ja, nei, de salatene liker jeg ikke. Det er så mye agurk og sånn. Ja, det er sant. Tzatziki og... Det er kanskje ikke tzatziki etterpå. Nei, jo, hun lagde noen tzatziki til sist, hvertfall. Ja, hun lukker det. Nei. Hun assyrer, er det. Assisen. Assisen. Karolina. Assisen. Assiste. Assisen. Du må forresten, jeg ser ikke det kamera. Lyser det rødt? Og så går de her opp også. Ja, det er ikke mye, ass. Oi, oi. Ja, ok, vi er på. Vi er live. Vi er live. Men skal vi kanskje komme oss til poenget? Poenget? Ja, liksom, skal vi ikke fortelle litt? Jo. Fan, Ahmed spurte meg om han skulle slåss videre fra Trondheim til Levanger. Og spurte meg om jeg ville varme opp for solershowet hans. Ja, sa du ja, da? Nei, det kan jeg til å angre på. Hvorfor gjorde du ikke det? Fordi jeg måtte hjem. Hvorfor måtte du hjem? Fordi jeg skal til Spania. Jeg måtte mate hesten min på Red Dead Redemption. Det er gøy. Ja. Det er noe jeg sikkert kommer til å angre på lenge. Ja. Men, men ja, du skulle, sorry, ta ordet. Ordfører. Nei, jeg spør ikke deg litt. Ja, vi kan... Vi må, nå skal vi dele. Hva skjer fremover, Talak? Ja. Yeah. Når du som er programleder. Ja, jeg spør deg. Hva skjer, hva skjer videre, Talak? Med Mayonnaise-mafian? Ja. MM? Hva er planen vår? Planen vår er å finne en som er mye bedre enn Sivert. Ja. Han er jo ganske unik. Ja. Og tenker jeg... det er mange unike folk der ute, og derfor så blir det egentlig ganske normalt. Ja, ikke sant? Det er normalt som er det nye unikt. Jeg tror ikke det blir så vanskelig å finne. Du skal finne en jævla normal person som skal sitte her. Mm. Hva er den mest normale personen du tenker på i humormiljøet? Kanskje... jeg har møtt han i går, Ole Henrik, kanskje? Kipeberg? Ja, jeg kan ganske være. Han er en langhåret, rockete type, da. Han har klippet håret. Det er lenge siden jeg har sett han, da. Ja. Men er han helt kort nå, liksom? Kjempekort. Ja, så jobber han med som barnehager eller noe, tror jeg. Ja, jeg tror det. Men han er litt uenig. Og så har han en jævlig stor penis. Har han det? Ja, det er ikke så vanlig. Nei, det er ikke så vanlig. Nei. Han ser ut som en fyr som er skikkelig... Åh, slitsomt da. Ja. Du holder den litt, ja. Han er sikkert sånn lang i pungen nå, da. Det er sikkert. Jeg vet ikke. Kan han ha den lange pensen strekker liksom pungen oppover og inn? Jeg vet ikke. Ja, han er ikke. Can't relate! Det må være noen som er latterkomiker eller noen sånne her Helene Holtzko, kanskje mest normal. Tror du det? Jeg vet ikke. Ja, jeg vet faen jeg. Jeg tror det er mange normale komikere.
Du tenker også de som står kanskje utenfor Oslo, er det enda flere normale komikere? Utenfor Oslo? Ja, de som så mye... Mer abnormale, eksempel, eller mer normale? Ja, mer normale. Abnormale, er det for noe? Unormal? Ja. Nei, det har jeg ikke hørt. Det er jo ikke deilig eller noe. Ja. Men, ja, nei... Vi skal videre. Vi skal videre. Du fører ordet videre. Hva skjer? Jeg, vi skal finne en sånn bedre enn Sivers. Ja. Det blir en... Blir jo... Det er en prosess. Ja. Det blir en prosess. Vi skal ha litt forskjellige gjester. Mm. Vi har en veldig gøy plan, ja, som vi ikke har lyst til å røpe. Nei. Men stay tuned og se på neste episode, for det kommer til å bli veldig gøy. Vi vet ikke helt da, selvfølgelig. Nei. Men vi har en plan som jeg tror blir veldig gøy. Ja, så tror det. Det spør seg egentlig på vedkommende, ja, føler jeg. Og på oss selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Vi må men, jo... men 70% vedkommende. Ja. Det kommer til å bli massivt. Det kommer til å bli største podcast-episoden i spilt inn i Norge. Skal hinte eller si et lite hint? Eric Andre Show. Nei, hvorfor er det et hint da? Det gir ikke en mening. Har du billetter til det, eller? Kommer han hit? Han kommer til Oslo i mai. Åja. Nei, hvem andre var det så som kom som jeg har lyst til å se? Akon. Nei, han kommer Kid også Cuddy. I mai. Ja, Kid Cudi kommer da. Ja. Det er kult. Mm-hmm. Det har jeg lyst til å dra på. Ja, som jeg synes det siste albumet, han synes shit, men de der første to Man on the Moon var fete. Ja. Digga jeg. A lonely stoner seems to free his mind at night. Det er, kunne jeg bare på grunn av Project X, ass. Ja. Det er ikke den feteste, men det er begge de to albumene fra start to finish er egentlig ganske fete, ass. Det hørte jeg mye med Stoner-periode på videregående. Har du hørt The Prayer av Kid Cudi? Det er sånn, den er ikke på Spotify nå, den er bare på YouTube. Jeg vet ikke, kanskje. Det er, sånn, den er det lenge siden jeg hørte på. Ja, samme. Er det med Band of Horses? Nei, men det er han har tatt den sangen da. Åja, oh, ja, den tror jeg vel har hørt. The Funeral, nei. Ja, jo, The Funeral. Helt riktig. Jeg må vel ha hørt den en gang i tida. Håper jeg. Vi skal jo faktisk ut og jakk, ja, eller ja, vi skal ikke si for mye om det. Nei, det ikke, nei, ikke mer nå. Nei, ikke mer nå. Ok. Ikke mer! Er det noe mer? Vi skulle egentlig, det var planen nå, var å bare lage en liten kort promo om veien videre. Ja. Og vi har en plan, og det kommer til å bli jævlig gøy, selv om vi har mistet den lille stjernegutten til større folk. Mm. Starter en ny podd med to tapere. Nei, ja. Faktisk to av mine favorittkommere. Det er veldig glad i begge to, faktisk. Ja, så det blir sikkert veldig bra det nå. Skuddsikker fest. Nå må du sikkert høre på en eller annen gang. Mm. Ikke bitter i det hele tatt. Neida. Nei, nei, nei. Dette går bra. Dette er gøy. Ja, kjempegøy. Dette er gøy. Har du noe? Ja, faen, du skulle egentlig stå på Sandvika, du. Ja. Du hadde jo Dag Sør, ved den som tok over for deg. Roble, ja. Så jeg. Men det er jeg glad for. Han liker jeg. Ja. Til og med jeg kalte han. Og hører rykter om at han var flink også. Ja, jeg snakket med han. Han sa også det gikk bra. Men, ja. Vet du hvor mange solgt ut til det? Jeg tror det var ikke så mange som sist, og Bergland, da var det jo sånn 100 et eller annet. Nå tror jeg det var 60-70, kanskje. Husker du hvor mye det var den siste jeg var der da? Med Gaute og sånt og sånt? Nei. Var det ikke ganske fullt da? Jo. Hvor mange plasser? 200? Ja, de sier at det ikke er på 200, men det var liksom 100 et eller annet på Jonas, så da var det stappa. Ja, for det er 200 der inne. Jeg tror egentlig... Det er mange mennesker, ass. Ja, jeg tror det er litt... Da må det i så fall en del stå. Mhm. Og det er ikke så gøy. Men hva skal du i påsken, Sebastian? Jo, jeg skal... jeg har ferie. De spurte meg på jobb. Vil du ha ferie, eller vil du jobbe? Jeg sier ferie. Med en gang. Oslo-ferie. Oslo... Ja, by i påske! Hey, det er det beste som finnes. Turist i egen by. Og så alle innflytterne reiser hjem, eller på fjellet, eller på sånn skoletur til Sverige, eller bare afterski og sånn. Så kan jeg bare tusje rundt alene. Uten noen penger kos meg. Uten forlønning i påsken. Helt nydelig. Fjellene. Og så er stand-up på torsdag, Brewdog. Ja, det så jeg. Hjem til gamle trakter. Som er avlyst sist, for det ikke kommer noen folk. Ja, men det blir jo famalt avlyst å se der. Så jeg er jo livredd. Så skal jeg gidde å forberede noe? Jeg bare kødda. Du kan begynne å dele ut flyers for dem. Ja, nei, jeg har gjort nok der. På Brewdog, altså. Men jeg håper det blir stand-up. Det håper jeg. Men det er veldig mye som skjer i påsken, jeg har sett. Sånn humormessig. Har du det? Jeg har sett det der som påskestand-up. Det blir så fine, så jeg. Ja. Og noen greier. Jeg har en film i det. Har du det før, jeg? Ja. Noen som sier der borte, skal jeg prøve å lage litt film i det også. Mm. Det er samme initialer som Mayonnaise-mafian. Mormon-muslimene. The Mormon Muslims. Ja, ja, nå vet jeg ikke. Jeg vet ingenting om mormoner. Ok, nå skal jeg lære deg litt om mormoner. Ja. Eller egentlig det eneste som er viktig for denne filmen her. De kan ha flere koner. Ja. Det har du kanskje hørt. Mormoner kan det? Ja. Ja. Så det er ganske nice. Ja. Og så, og jeg vet ikke hvor, jeg lurer på sånn Utah, jeg vet ikke hvor det er mange mormoner, jeg. Men filmen må jo ta sted der. Ja. Men de er også, de finner en sånn hack, for de er også muslimer, for da kan man også ha flere koner. Oi. Så de har liksom masse koner hjemme i USA.
Og så flyr de til Syria sånn, på ferie, hvor de er muslimer. Ja. Og der har de også masse koner. Ja. Og så driver de med menneskehandel, da. Sånn at de konene sine blir litt sånn leie, eller de snakker litt støkt. I USA? I USA tar de med til ferie til Syria, og så selger de den der. Oi! Ja, og der har de feriekonene sine. Og så er det jævlig gøy hele tiden, og det er det viktigste i hele filmen, egentlig. Disse, det er to karer, brødre faktisk. Oi, ok. Og, som er både mormoner og muslimer. Ja. For det er sjekker, som hvis du drar og sier at det er muslim i Syria, så er det ikke sånn, sjekker du ikke muslim-iden din, tipper jeg. Vet du faen jeg? I hvert fall ikke dette universet. Nei. Så The Mormon Muslim, så har du det kjempegøy hele tiden. Det er en sånn glad film. Ja. Var det edru når du kom på der? Ja, jeg kom på. Også sånne ting som jeg ikke burde si når jeg driver og jobber med kollegaer og innleide og sånn. Ja. Jeg kom på den der av en eller annen grunn. Åja. Og begynte å fortelle om det. Det så jeg litt forsiktig med. The Mormon Muslims. De tenker du bare gæren. Having a great time. Trafficking women. Trafficking women. Ja, den er kanskje ikke helt... Men hvis den gjøres litt med charme og sånn, så tror jeg det kan bli en bra film. Jeg vil se Kurt bli grusom først. Ja. Ja. Jeg har sendt det skriptet til Fladseth, men han har ikke lest det. Nei. Men kanskje jeg må begynne å skrive mormonmuslim, men kanskje skal bli en sketch. Det du kan gjøre da, send heller... Hvis du leser opp manuset til, og sender det på lydfil, så kan han heller høre på det før han ligger selv nå. Slipper han lese liksom. Ja, jeg har liksom behagelig leserstemme også. Men du kan da det. Kan ikke du prøve å lese noe da? Skal jeg lese noe? Ja. Ok, hva vil du at jeg skal lese? Skal jeg finne noe da? Jeg har jo en hel bok her. Men kan vi finne et eller annet sånn der dikt, eller en eller annen historie? Har du dikt du liker da? Nei, det er Overland eller faen. Nei. Jeg er ikke så kjent med dikt. Jeg leser et par sånne diktbøker som var gøy. Mm. Hos morra mi, hos psykiateren min eller noe. Ja. Men se noe kjent jeg kan lese da. Jeg googler noe fint. Noe fint leseri. Jeg vet ikke om det er et ord engang. Det er ikke det. Noe fint leseri. Litteratur. Ja, men da får du sikkert sånne bøker og sånn. Lese. Noe fint lese. Leseløve. Leseløve leser jeg i Kapellendam. Kapellendam. De første leseløven kom i 1987. Det finnes flere lettleste serier for barn på markedet. Men leseløvene er Norges sterkeste merkevare i denne sjangeren. Mange foreldre, lærere, bibliotekarer er vokst opp med serien og tatt den med seg videre som en naturlig del av kulturarven. Du har ganske digg sammen, ass. Ja, ikke sant? Faktisk. Det er sånn, litt sånn hes. Ja, litt, ja. Det er solgt over 1 million leseløver siden oppstarten. Oi. Da har vi lært litt om det også. Ja. Det er jo fint. Det var jo faktisk nyttig. Ja, ja, ja. Jeg husker jeg var en lesehest som leste leseløvebøker da jeg var liten. Vi lærte å lese i barnehagen. Var ikke jeg flink? Jo, kjempeflink. Jeg tror jeg også gjorde det, faktisk. Gjorde du det? Jeg var for ironisk. Se på oss nå. Hvordan jeg burde til kar, vet du. Oi. Dette av bøkene er kjeften min. Ja, ja. Mm. Mamma jobber i barnehage. Fikk du var en barnehagetante av deg? Nei, men hun begynte å jobbe i barnehagen jeg begynte i. Ikke bare for å være klog. Nei, for at jeg skulle få plass i meg, til faen. Men hun var på en annen avdeling, da. Hun hora seg ut sånn at du skulle få plass i barnehagen. Men det er ikke lov å si det i barnehagetante lenger. Det er ikke lov. Nei, ikke onkel, barnehageperson. Nei, nå er det... Barnehageassistent. Ja, jeg er barnehagelærer, assistent, spørsmål. Lærer. Jeg er vikar. Lærer. Unge jenter blir... Jeg leste i dag tidlig. I dag var jeg oppegående. Jeg våkna, anani, leste avisen og drakk kaffe. Oi. Ja, ja, ja. Jeg leste at unge jenter er avhengig av Paracet. Er det det? Mm. Ja, det tror jeg på. Det er veldig mange. 45% eller noe. De går rundt med Paracet og de popper det. Men kan det være på grunn av at sånn, mange har mensen, da, og så tar de det for mensen? Det var det jeg også tenkte. Og så er det alltid noen som har mensen. Det var et intervju med en dame som var sånn der, ja, jeg hørte at hun hadde blitt misinformert da, om at det hjelper mot depresjon, og så begynte hun å ta det, men så ble hun egentlig bare trøtt. Og det er sånn, ok, men slutt å ta det da. Ja. Så funker jo ikke. Gjør litt research, ikke bare høre på den der støgge venninna di. Ja, det... Ja. Alle, for alle vet at Paracet gjør, og ikke gjør liksom. Ja, ja, ja. Jeg husker i russetida, sånn, det tok vi som Paracet og Ibux. For å ruse seg? Ruse ja, for da ble du ekstra full. Oh! Blacka det skikkelig ut, så det var jo målet. Var det gøy, ja? Jeg følte at man ble liksom ekstra full av det, men jeg vet ikke. Det er litt placebo, da. Sikkert. Mm. Jeg husker jeg gikk på antibiotika hele HV-festivalen et år, ja. HV-festivalen? Ja, du er gammel, du stemmer det. Ja, ja, ja. Og da var blacka ut hver kveld. Jeg skulle egentlig ikke drikke, men jeg drakk jo. Jeg hater antibiotika.
Har du, hadde du diarré da? Faen, jeg husker ikke en dritt. Jeg blekket ut. Jeg har gått det en gang, da. Jeg bare gjorde ikke noe annet med bæsje, altså. Nei. Hele tiden. Bæsje, bæsje, bæsje. Bæsje, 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 bæsje. Skal vi se om jeg har noe... Nei. Har du noe du har lyst til å si? Det er du som er ordfører. Holder du det varmt her, Seb? Ja, jeg vet det. Men jeg skjønner det er første gangen. Det er første gangen. Nå har vi, føler jeg vi har fått sagt det vi skal. Dette er jo på en måte... Dette her er jo ikke sånn det vil være. Som vi sitter nå. Vi skal jo ha en til. Det skal være... Vi skal begynne å planlegge og jobbe med det her. Som vi var jo du som sa i dag. Ja, men vi må ikke... Ikke for mye, men liksom vi skal beholde jo... essensen av Mayonnaise Mafia. Vi skal fortsatt være to deadbeats som er og ærlige, brutalt ærlige. Nei, men vi skal holde det liksom i samme som Jørnis sa. Vi skal beholde Mayonnaise Mafia-universet. Ja. Så det skal, det er, jeg føler vi har en litt, ikke en, jeg vet ikke om man kan si en unik stil, men vi er jo i hvert fall veldig åpne og ærlige det, ja. Og sier egentlig det vi tenker. Ja. Og det skal vi ikke slutte med, og vi skal få inn en som passer bra inn i det. Og det blir noen runder med å prøve litt forskjellige folk. Auditions, ja. Hvis man kan kalle det. Ja, hvis noen har lyst til å være med på audition til det. For det er flaut da. Hvis ingen har lyst. Nei, jeg vet det. Jeg vet det er noen som har lyst til å prøve seg. Jeg har skrevet en liste med folk, og ja. Det er blant annet en... Ja, men det tror vi trenger ikke å hinte noe mer. Men hinte meg da, jeg vet ikke hvem du prater om nå. Hvis du sier noe sånn der som kanskje jeg kunne visst. Hvem er det du tenkte på nå? Hvordan kan jeg ha et hint, men tror jeg blir kort for... Kort hår, langt hår, høy, liten. Ganske langt og blont hår. Langt og blont hår? Hæ? Men jeg tror ikke du vet det, men jeg kan si det etter vi har skrudd her. Ja, gjør det. Det vet du, faen er det? Jeg vet ikke om du vet hvem det er, men jeg vet ikke om de hintene mine sier det så mye egentlig. Nei. Men har du lyst til å, har du noe lyst til å runde av med, med gullkorn? Det var det da. Eller har du et gullkorn først? Jeg kan si, det er litt kjipt, sånn, du vet det, det er ganske mange sånne der Kina-barn som er adoptert. Ja. Men Ole So er vel adoptert, tror jeg? Ja, ja. Jeg tror det. Det som er kjipt med det, for da vet du liksom at du har litt sånn shit i gener. For du vet at dine ordentlige foreldre bare stakk fra deg. Men er det gene? Er ikke det personlig? Ja, men man får jo litt personlighet til foreldrene sine, men ikke det? Vet du faen det? Jeg aner ikke. Det er skiter som hvite sånn, faen foreldrene mine suger, altså de bare stakk fra meg. Ja. Det betyr det at jeg også suger? Men, ja, det har jeg tenkt i hvert fall. Jeg tror kanskje du suger, Ole, så. Akkurat som foreldrene dine. Ok, takk for meg. Det var mitt gullkorn. Det var ditt gullkorn. Mitt gullkorn, jeg har ikke tenkt på noen ting de siste to ukene. Jeg har bare tenkt på grøt i det. Kom deg opp på fjellet i påsken! Du sa akkurat at du skulle på byferie. Hvis du hører på, kom deg opp på fjellet. Kom deg opp på fjellet, stå på ski og vær med familien i påsken. Det blir sånn motivator-spikord, som det heter. Men når jeg sier det, så vil du få kanskje høre på meg. Hvorfor i all verden skulle noen høre på deg? Men da kan jeg være her alene i byen. Åja, du har lyst til å begynne for deg selv. Ja, det er ikke kjedelig. Du er single og sånn, du kan finne deg en dame eller noe. Det driter jeg. Har du lyst til å være single en stund nå, du kanskje? Ja, vil jeg. I hvert fall fem år. Single. 30 år, da skal jeg gifte meg. Nei, 30 skal gifte meg. Sånn! 30 gift på dagen. Ja. Synes du at, jeg vet ikke, jeg er litt redd for at folk tror at jeg har dårlig, sånn dårlig kvinnesyn eller noe, men jeg driver bare kødder. Ja, men jeg tror ikke det er... Jeg er egentlig en skisselig med damer. Ja. Du har sagt veldig mye sykt inn på den her i et år nå. Jeg tror kvinnesyn er nok ikke det første folk ville tenkt at du har dårlig kvinnesyn. Selvfølgelig, du kan se tilbake på den der kvinnedag-episoden da. Ja, det satt, ja. Men jeg synes bare det er gøy å kødde med ting da. Det er veldig gøy å tulle med ting. Det er det samme med... Ja, det meste, ja. Ja. Det meste. Du er bare snill gutt, bør du si. Ja. Ja. Men jeg kom på... Jeg satt på dass, og så jeg på låret mitt. Så tenkte jeg, jeg blir litt ganske feit. Men ikke så feit. Men jeg føler at det er sånn perfekte type feit til at jeg smaker digg. At jeg er god til å spise, sånn, liksom. Ja, ja. Det er en bra mengde med sånn ratio med fett og muskel og... Du kan ikke marmorere det. Det er litt sånn menneskets vagu. Ja, man må massere deg litt sånn nå, da. Jeg masserer meg en sånn her asiat-thai-damer hele tiden som runker meg etterpå. Er det sant? Oi, jeg betaler dem ingenting også. Skikkelig digg. Jeg sier jeg skal betale dem. For å få jobben? Nei, ja. Ikke sant? Nå skulle jeg liksom ha bedre kvinnesyn, og da får jeg enda mer lyst til å si noe dritt. Ja. Kanskje du bare er en dårlig person? Ja, jeg tror det, altså. Jeg skjønner at Sivert ikke vil ha mer med meg å gjøre. Han vil jo egentlig fortsette med deg, han. Og så må du nøye deg med meg. Ja, sånn her ble det. Faen!
Nei da, dette her blir jævlig spennende, folkens. Det er et nytt kapittel, og det er, vi er motiverte, vi, Sebastian. Og vi skal få det her til å funke. Vi regner med at sikkert alle der er Sivert fanboys, ikke alle kommer til å følge med videre. Men vi får nye. Det driter vi uansett. Nei, nei, dere hører på Skuddsykkefest. Hører på best, bedre, hører på begge deler. Begge to, ja. Hører på begge deler. Men ikke sammenligning, ikke noe syke kommentarer og sånn. Ikke noe sånn der, og han vant den. Nei, det er ikke en duell. Det er ikke noe sånn. Vi er bare venner. Bare har det gøy på hver sin måte. Ja. Vi er bare freundlig. Det vil ikke ha én. Hvis jeg får én stygg kommentar til. Fuck, han er det gjerne. Så han kommenterte, han ikke mente det da. Han kommenterte igjen. Han. Jeg tror han fikk dårlig samvittighet etter siste episode. Ja. Åh, stemmer det. Og skulle vi snakket om at da vi fikk 1000 lyttere på YouTube, da skulle vi poppe champagne inn. Ja. Da vi fikk 1000 lyttere på bare oss tre. Vi har fått 1000 da vi har hatt sånn Jørnis, Henrik Farley og sånn. Fikk det på fikk siste? Siste. Det er trist, altså. Vi poppet champagne med Henrik Farley da. Ja, sant det. Men det var for en annen grunn, var det ikke det? Jeg var utvilt. Utvilt. Ok, nei, men skal vi runde av da? Skal vi gå og finne en ny jævla Bad Boy Slim? Let's go. Ok. Bad Boy Slimert. Bad Boy Slim. Ja.